Så da, når du har fullført oppgaven din, så trykk du på Submit, som betyr send inn. Submit. Så står det kun Submitted her. Og Submitted betyr sendt inn. Du vil ikke se noe resultat her, fordi en sånn oppgave som det her, den blir ikke rettet automatisk. Det er jeg som lærer som må gå inn og rette oppgaven og sette karakterer og gi poeng på den. Så da er det første oppgave gjort, og så kan du gå på oppgave 2 og tegne en trekant. Den trekanten skal se sånn ut når du er ferdig å tegne, sånn som du ser. Så står det da i liste over kommandoer du får bruk for, speed, tall, for å sette farten på animasjonen, forward-tall, tegne en strek som er så lang som det står der inne der hvor tall står, samme backward, det er bakover, right, snu mot høyre, left, snu mot venstre, shape figur, til å bytte figur til turtle, for eksempel. Så det har jeg allerede gjort oppi her. Så programmet er påbegynt, men du skal gjøre det ferdig. Så står det i setning med en kommentar her. Her er kommentarsetningen lagt inn foran hver kommando. Så foran from turtle import, så står det importert turtle. Så står det bytt tegnefigur til skilpadde, shape turtle. Sett tegnefarten til 3, speed 3. Snu 60 grader mot høyre, right 60. Og så kommer kommentaren til neste setning som ikke er skrevet inn, og der står det tegnet en strek som er 100 lang. Og det kan vi gjøre, det er bare forward 100. Run, så ser du det. Det er litt smått å sitte og kikke på, men du kan rulle opp og ned med rullefeltet her, så du ser litt til det. Og så trekker jeg denne streken for å gjør det der vinduet som du ser tegningene i større. Det går sånn å bevege det vinduet der. Sånn. Så da har vi tegnet den første siden i trekanten. Men ser du at, beklager, ser du at skilpaddefiguren, den peker jo fortsatt i den retningen som den siden er på. Så hvor mange grader må vi nå snu? Og i hvilken retning for å få skilpadden til å peke med hodet dit bortover. Vi må snu mot høyre, så det blir jo right. Men hvor mange grader? Vi starter jo med å snu den der skilpadden 60 grader. Derfor så fikk vi streken i den retningen nedover der. Så hvis jeg tar 60 til, så kommer vi bare sånn. Så vi er nødt til å snu den hele 120 grader her. Det er liksom det tipset jeg gidder å gi på den oppgaven. Resten får du gjøre selv. Så jeg skriver kommentaren først. Snu mot høyre 120 grader. Skal vi se om det står. Her står det console, og så er det noe som er feil. Hvis du trykker på console der, så får du opp det som blir kalt for konsolvinduet. Og det viser hvilke feil som er feil. Jeg er inne i programmeringen. Type error, right, takes exactly one positional arguments, null given. In line 8. Så vi må gå opp dit. Jaha, i linje 8 har jeg skrevet right uten noe. Det skal jo ikke. Den skal ikke være der i det hele tatt. Den tar jeg vekk. Så det er sjekking av feil i programmet, og du kan trykke på konsol der. Hvis ting ikke går sånn som du vil at det skal gjøre. Men nå skal vi prøve å gjøre det på nytt, se om den der opprettingen hjelper. Spent. Ja, du ser at skilpaddehodet peker akkurat rett mot venstre, så right 120 der, det er riktig.
Og så må du da få den til å bevege seg bortover der med 100, og så snu igjen, og så gå opp til den plassen her, til slutt. Så jeg hadde ikke brukt den der Shape Turtle-kommandoen når jeg tegnet det her. Så derfor er det fortsatt et pilspiss på den. Men det kan jo du... Nå kan du jo sikkert klare å programmere videre ut fra de tipsene jeg har gitt til den oppe.